at når du går inn og ser på videoene våre på YouTube, så er det ikke alle som vet om at du er nødt å skru på en tilstrekkelig god kvalitet for å kunne se på videoene. For det vi legger ut her, det er faktisk HD-kvalitet. Men for at du skal se HD-kvalitet og faktisk se det som er på tavla, da må du gå inn her og velge eksplisitt, for defaulten er 360p. Det har noe med oppløsninga å gjøre. Og det som er 720, det er det som kalles HD. Og det som er 1080, det er faktisk, tror jeg, det som kalles super-HD. Og dere må eksplisitt gå inn og velge HD eller super-HD på deres PC, sånn som dette. Og da kommer det et HD-symbol der. Etter en liten stund i hvert fall. Det tar litt tid før YouTube greier å generere det til å komprimere det eller noe sånt til å få det skikkelig på HD. Men dere er nødt til å velge dette her spesifikt for at det skal fungere. Bare sånn noen, det er bare slik at jeg har en feeling med det. Hvor mange vet om at det var en sånn ting på YouTube opp med i hand, at det var HD? Ok, de fleste vet. Bra. Ja, her nå. Ja, jeg tror det er noen reflekser. Jeg skal se hva vi finner ut av dette her. Det skal vi gjøre. Og prøve å finne ut. Ok. Vi holder på med den deriverte. Og det skal vi fortsette med nå. Er det noen som kan fortelle meg, hvis vi slår opp på side 135 i kompendiet? Kan vi bare slå opp der. Hva er den deriverte for noe? Side 135 i kompendiet. Hva er den deriverte for noe? Det er helt rett. Det er et mål på bratthet. Altså, deriverte er ikke bratthet, men det er et mål på bratthet. Det har du helt rett i. Og hva kan du si om brattheten akkurat i bunnen av et fjell, eller akkurat på toppen av et fjell? Hva kan du si om brattheten akkurat på toppen av et fjell, eller akkurat på bunnen av et fjell? Ja, det er lik null. Og den egenskapen her skal vi utnytte ganske mye. Og et eksempel på det her er jo, ja, skal jeg ta og si det fjellet her. Og her ser vi at vi har en positiv bratthet akkurat i det punktet. Og det er to ting vi kan snakke om. Det er bratthet over et gjennomsnitt, over et intervall. Det er det ene vi kan snakke om. Og hva er det andre vi kan snakke om? Brattheten, eller en deriverte i et punkt. Det er helt rett. Og da har jeg lyst til å spørre spørsmålet. Hvis vi går inn på side går inn på side 137 i kompendiet, og så ser vi den tekniske definisjonen. Det her, den tekniske definisjonen av deriverte. Er det brattheten i over et intervall, eller er det brattheten i et punkt, som er den tekniske definisjonen der? Punkt eller over et intervall? Noen sier intervall. Derivasjon har med endring over et intervall å gjøre, det har du rett i. Og da, hvis vi ser på definisjonen her, er dette den definisjonen sånn som den står der? Er det brattheten eller en derivert i et punkt eller i et intervall? Ja, opp med hånda alle som mener at det er over et intervall, opp med hånda. 5, 6, 7 stykker kanskje. Hvem mener at dette her er brattheten i et punkt? Opp med hånda. Ja, det er en del flere, 20, 25 kanskje. Og det her er brattheten i et punkt. Og grunnen til det er det at selv om vi tilsynelatende ser ut til å være et intervall her, og det er jo for så vidt rett, men den deriverte er å se på gjennomsnittene over intervall, men ta intervallet, gå mot null. Så brattheten, den deriverte sånn den er definert her, er å riktig nok starte med et intervall, et endelig intervall, men la det intervallet bli ekstremt lite, såkalt infinitesimalt lite, som betyr uendelig lite. Og i den grensa, når intervalllengden blir ekstremt liten og går mot null, da får vi brattheten, eller
leverte i det punktet. Så sånn som det står her, fordi at det står en limit her som betyr grenseverdi, når intervallet blir mindre og mindre, så faktisk den tekniske definisjonen sånn som det står der, stigningen i et punkt. Og det i punktet X i dette tilfellet. Så den definisjonen der den tekniske, matematiske definisjonen av brattheten i et punkt. Så hvis vi ser hva det her betyr geometrisk, så ser vi det at i et intervall så ser det sånn som det her ut. Det betyr at her, sånn som vi illustrerer det her grafisk eller geometrisk, så det her gjennomsnittsbrattheten over det intervallet delta x. I det intervallet så gjennomsnittsbrattheten representert ved den røde linja. Så det snittbrattheten over dette intervallet. Men vi kan velge det intervallet der, det kan vi velge så lite som mulig og krympe det til mer og mer mot null. Slik at den trekanten her, ja, jeg greier bare å lage firkanter da, men den trekanten som den der en del av, at den blir mindre og mindre, og mindre, og mindre, og fryktelig liten. Det ikke sikkert du ser dette der engang. Og når du tar den grensa, når den går mot null, da blir det akkurat sånn. Og da, sånn som det her, her det ikke gjennomsnittlig stigningstall over et intervall. Her det stigningstallet faktisk i det punktet. Så den der definisjonen her, den har ganske mange konsekvenser, og ved å starte ved definisjonen, det sånn vi utleder formler og regneregler, vi starter med en definisjon, med bratthet mener vi, pam, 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 så kan vi komme fram til en del regneregler. Men det litt teknisk, og for å greie det, så må vi lære litt om grenseverdier og sånn, som ikke et tema i det kurset her. Men hvis vi starter med definisjonen, så kan det komme til en, og så starte herifra, så kan det komme til ganske mange regneregler, for eksempel disse her. Og da slår vi opp på side 138. Så det betyr, hvis vi putter inn denne f av x-en, hvis vi putter inn denne f av x-en, nå på side 138, inn i definisjonen, og så gjør vi en 5-6 steg, da ender vi opp her nå. Slik at når vi har den regneregelen her, og så hvis I, og dere slapp heldigvis muntlig eksamen, men hvis vi hadde hatt muntlig eksamen, så kunne I ha spurt, i prinsipp, hvor kommer denne regneregelen fra? Du skal få slippe å gjøre de tekniske, matematiske detaljene. Men den regneregelen der, hvor kommer den fra? Hva startpunktet, og hva gjør du? Hva har dere ville svart da? Hvor kommer den regneregelen 3-6? Hvor kommer den fra? Hva utgangspunktet? Ja, jeg tror jeg hører det riktige. Hvor kommer regneregel 3-6 fra? En gang til. Regneregel 3-3. Skal vi se. Hva det for noe? Regneregel... Ja, det vil jeg si, det riktig, men det der ikke en regneregel. Det der derimot en definisjon, ja. Med bratthet, så mener vi
det der. Og det uttrykket der, som definisjonen med bratthet, som mener vi det der, og det der veldig presist. Det matematiske uttrykket der, det betyr dette. Så hvis vi ser den der tangentlinjen der nå, så det brattheten akkurat I dette punktet. Så det matematiske uttrykket vi så på I ligning 3.3, definisjonen av det, grafisk sett så betyr det dette. Den linjen her. Og da ser vi her at dette et mål på brattheten I det punktet. Slik at hvis vi starter ikke med regneregel 3.3, men med definisjon 3.3, det helt rett. Hvis vi starter med definisjon 3.3 og putter inn denne verdi, eller denne funksjonen, da ender vi opp med høyre siden her. Da ender vi opp her. Og de 4-5 stegene, de slipper vi å gjøre I det kurset her, for som sagt, vi har ikke lært om grenseverdier, for det her en grenseverdiuttrykk. Lim stod det I definisjonen. Så det skal ikke vi gjøre her, men konsekvensene av det sluttresultatet av det, det skal vi bruke ganske mye. Og ved å bruke det der viktige sluttresultatet der, da kan vi regne på både å finne optimum av resultat, minimum av total enhetskostnad, og finne andre både maksimumspunkt og minimumspunkt ved å bruke det faktum at brattheten på en fjelltopp, eller brattheten I et bunnpunkt, eller knull. Det flatt. Og hvis vi skal snakke om tidenes morgen I den sammenheng, så tidenes morgen ligning 3.3, for det definisjonen. Med bratthet, så mener vi, pam, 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 pam. Og så ser vi på de regnereglene her. Og vi så vel noen eksempel på det, gjorde vi ikke det? Så vil jeg se på disse regnereglene her nå. Hvis vi alle slår opp på side 138, så har jeg lyst til å se på dem litt sammen. De spesielle regnereglene på side... spesielle regneregler. Og slår vi opp alle sammen på side 138 I kompendiet nederst der. F av x lik x. Og så skal vi ta og derivere den der. Og nå har jeg lyst til å starte med å egentlig bruke begge notasjonene. Og så kan dere få lov å velge hvordan notasjonen, I hvert fall foreløpig da, dere vil bruke. Om dere vil bruke f derivert av x. Det kan dere gjøre hvis dere vil. Men det akkurat det samme som, og da bruker vi av og til å skrive tre streker. For det liksom, det bare samme navn på samme uttrykk. Df av x dx. Hva dere mest vant til? Den, opp meg han. Ok, cirka halvparten. Og opp meg han, den der. Ja, det noen som mest vant til den der. Men vi kan bruke begge deler. Hva vil dere si fordelen med å bruke den da? Her understreker vi det faktum at hva det vi skal derivere med hensyn på? Hva det som det variabelen her? Jo, vi skal derivere med hensyn på x, ja. Det understreker vi her. Det kommer ikke så tydelig frem her. Men vi kan jo si det at jo, siden det står parentes x her, så betyr det at x'en en uavhengig av variabelen, og det den som skal deriveres. Det kan vi komme oss unna med. Men her vi enda mer tydelige og sier at den, vi kan lese den her som den deriverte av f av x, derivert med hensyn på x.
Så da vi kjempetydelige. Så det kan være lurt å stirre sånne notasjoner i senk, og kanskje lage sånne egne huskeregler og hjelperegler. Det kan være ganske nyttig, for da ser du umiddelbart hva det betyr når du ser det neste gang. Og her står det f av x. Og nå bare putter jeg inn noe for f av x her nå. Og så deriverer jeg. Da får jeg dx av. Og så setter jeg inn her for f av x, som var bare x, er lik. Ja, det var et godt spørsmål. Blir ikke det her n ganger a? Altså det jeg spør om, blir ikke det her... Dette er det jeg spør om. Hva er svaret på spørsmålet? Altså han spør, blir ikke den deriverte dette her i stedet for dette? Hva er svaret på det spørsmålet? Det er det samme. Det er det samme. Og hvorfor er det samme? Right? 7 ganger 3 er 3 ganger 7. Så om du har Nils før Arne, eller Arne før Nils, spiller ingen rolle. Bra spørsmål. Bra spørsmål. Ok, skal vi ta og følge den regelen her da? Hva er det som står her? X opphøyd i første. Ok, og hva sier regelen? At vi skal... Da tar vi den ene ned, sånn som dette. Så får 1 ganger x opphøyd i 1 minus 1. Og det blir det samme som 1 ganger x opphøyd i 0. Og hva er x opphøyd i 0? Ja. Og 1 ganger 1 er 1. To strek bak og to strek foran. Det her er step by step, men akkurat den øverste der, den kan du nesten bare skrive ned med en gang når dere blir vant til dette her. Altså de 5-6 første gangene kan dere gjøre seg steget her. Og når dere blir skikkelig drevet dette her, i hvert fall gjort det 10 ganger, så dere får det inn i blodet, så kan dere få lov å gå rett på sak og bare skrive ned rett dette der. Sånn som jeg har gjort det på prosjektøren. Da er det i orden hvis dere føler dere så trygg. På det der så kan du bare skrive at en derivert av x er 1. Kan du bare skrive ned på strak arm når du har gjort dette 10 ganger, slik at du er komfortabel med det som faktisk skjer i behind the scenes. Det kunne stått 1 ganger 1 ganger x. Ja, det kunne også stått, for her står det egentlig en usynlig ener da. For hva er a-en vår? Den a-en der. Hva er a-en vår her? Ja. Men du ser, den spiller ikke stor rolle, sa en eller annen her nå. Ja, vi kunne ha gjort det sånn. Vi kunne ha skrevet sånn her, at f av x er det samme som 1 ganger x opphøyd i første. Det kunne jeg gjort. Veldig bra kommentar. Så dette her er samme ting igjen. Men som sagt, vi kan gjerne gjøre dette her, så får dere selv de første gangene. Og så etter hvert som vi blir veldig familiær med det her, så bare går vi rett på sak. Det er lov etter 10 ganger. Vi har gjort det her 10 ganger, så vi får det inn i blodet, så det er lov å gå rett på sak.
Ok, skal vi ta en til? Og her er det store trikset som også skal brukes veldig mye i øvinga 3 som vi skal se på senere i dag. Jeg håper dere ser dette selv om det er litt vått. Her står det f av x er lik 1 over x. Det neste steget skal skrive er et triks vi skal bruke resten av kurset. Når det står en x i kjelleren, her står det egentlig 1, det er på x oppe i første om du vil, ikke sant? Her står det egentlig en usynlig enhet. 1 over x, når x'en står i kjelleren, så er det nøyaktig samme ting som å skrive x oppe i minus den eneren der. Så minus oppi eksponenten er nøyaktig det samme som å putte x'en ned i kjelleren. Så hvis vi for vår egen skyld skal skrive hva en minusen der betyr, hva har dere ville skrevet da hvis dere skulle vært lærer, skal til å si, eller funnet på noe? Hvis vi skriver det her på godt norsk, hva betyr minusen i det øyeblikket minusen står oppe i eksponenten? Jeg vil ha skrevet litt sånn tullete sagt, putt ned i kjeller. Putt ned i kjeller. Altså nevner. Så den minusen på eksponenten der, det er litt på litt tullete norsk, betyr det der. God huskeregel. Ja. Det er et godt spørsmål, og la meg, det er et veldig godt spørsmål, så jeg sier det høyt. Hvis vi skal gå andre veien, for det er veldig godt poeng at vi kan gå begge veier, når det er likhet. Så nå gikk vi den veien. Og hvis vi nå skal gå den veien, så kan vi tenke egentlig det samme. X opp i noe negativt. Skal vi faktisk tenke likt, faktisk. X opp i noe negativt. Ja, om vi vil, og om vi synes det er mest hensiktsmessig, så kan vi skrive det på den ene eller andre måten, da kan vi velge. Men når det står minus der, så kan vi velge å skrive den, bare putte ned i kjelleren, for det er akkurat samme tingen. Akkurat samme tingen. Så når det står minus oppi der, eller står ned i kjelleren, det er bare samme måte å skrive en og samme ting på. Og da kommer vi til det punktet, hvorfor er det der lurt da? Hvis vi tar noe og skal regne ut den der, da tar vi f derivert av x. Og så bare skriver vi tre strek, det er akkurat det samme som df av x, dx. Akkurat samme ting igjen. Ok. Og da skriver vi bare derivere, derivert med hensyn på x av. Parentes. Og inni her så skal vi skrive f av x, for det er den som skal hit. Men f av x i dette tilfellet er x i minus 1. Og hvorfor var det så lurt å skrive om på denne måten da? Hva er vitsen? Hvilken regneregel kan jeg bruke, er det lett å bruke når jeg skriver om på den måten? Hvilken regneregel er det lett å bruke da? For hva, hvis vi ser her, hva er vår, hvis vi ser på denne, hva er vår a i dette tilfellet? Det er 1, ja. Og hva er vår Nils i dette tilfellet?
Det minus 1, ja. Og vi kan jo bruke en regneregel der, da. Men ved Nils ligger minus 1. Ja, men da prøver jeg, da. Da blir det denne karen der skal ned, og da får vi. Så her skal vi derivere dette, og da får vi minus 1. Kan gjerne sette på en parentes da, hvis vi er i tvil. Gange x opphøyd i Nils minus 1. Ja. Men det her er jo det samme som minus x gange minus 2. Ja, men minus det er jo samme som å skrive ting i kjelleren, så da går vi bakvendt, akkurat sånn som du sier. Veldig bra kommentar. Nå går vi baklengs. Så det blir minus 1 delt på kjeller. Veldig godt spørsmål. Hvorfor velger jeg å skrive det her? Det er, it's your choice, Henry. Hvis du synes at dette er mye bedre, helt i orden. Ja, jeg tror ikke noen hørte det hun sa, men vi kan flytte litt bort og tenke minus 2 her med en gang. Vi kan se på en liten pause, men jeg vil si det at gjør disse stegene her, de er i hvert fall 10 første gangene. Så ikke gå rett på sak her nå, de 10 første gangene. Gjør det step by step som dette, og så kan vi se på en liten pause. For du kan egentlig gjøre det på, altså, gjør det på strak arm. Ja, jeg vet ikke om jeg helt forstod spørsmålet. Flytte bort hva for noe? Men vi kan se på litt etterpå, for du kan gjøre det på strak arm. Jeg gjør det på strak arm, for så mye erfaring, skal jeg si. Men det er lurt at dere de 10 første gangene gjør alle som steget her. Og så når dere blir virkelig dusmete her, så går dere rett på sak omtrent. Ja. Eller for å si det på en annen måte, hvis du har n, ja, et faktor fra 1 til 2, så kan du bare plusse på 1 på tellen og på eksponenten. Så hvis du har 1 delt på x opphøyd i 2, så blir det det samme som minus 2 delt på x opphøyd i 3. Skal vi se, nå jeg greier ikke helt å følge med. Du sa da, du har f av x, eller hva for noe? Hva er slags funksjon du starter med? X opphøyd i? X opphøyd i minus 2. Ja, sånn. Skal vi derivere den? Ja. Da blir det jo minus 2. Skal vi derivere den der, ja? Sånn, så blir det minus 2. Gange x. Ja. Opphøyd i minus 2, minus 3. Helt rett. 100% rett. Da blir det minus 2x. Ja. Opphøyd i minus 3. Helt rett. Kanonbra. Så hver gang du får eksponenten et tak stør, så kan du bare plusse på 1 på telleren og på eksponenten. Ja. Hvis du har x opphøyd i minus 3, så blir det minus 3 på x i fjerde. Jep. Helt rett. Det å si at hvis det blir f av x er lik x opphøyd i minus 3, da er det ikke så ser hva en derivert her blir på strak arm. Kan skrive opp rett med en gang, uten å gjøre mellomstega. Da tar vi minus 3 ned, og så trekker vi fra en minus 1. Da blir minus 3 minus 1, så blir minus 4, og minus 4 skal i kjelleren. Ja, det er lurt å ta regninger også på de lette, for at hvis vi forstår stega step på de lette, da greier vi også å gjøre det når det er så vanskelig at vi ikke greier å ta det på strak arm. Så jeg står fast for det at i hvert fall de 10 første gangene, selv om det er lett, gjør gjerne seg steget her, så får du inn i blodet, og så kan du slippe litt opp etter hvert. Men gjør dette her i begynnelsen.
Så skal vi ta et eksempel da, som også veldig viktig. Og det her faktisk det vi har sagt flere ganger, nemlig det at kjært barn har mange navn. Og det her jo et eksempel på det. F strek av x akkurat det samme som dette, og det bare en forskjellig notasjon. Og hvis du synes den mye bedre, så kan du få lov å beholde den. Men jeg kommer til å bruke den der, for jeg synes at dette bra. Og hvis vi ser også på den der, hvis vi ser på den der, og så sammenligner vi med definisjonen på 3-3, så ser vi jo det her, at vi skal ta endring av y delt på endring av x, og den her står for delta, men når deltaen blir veldig liten, så blir det her nesten som en liten David, dy dx. Det en sånn liten huskregel du kan ha, og dette er noe som i matematikken så heter infinitesimale størrelser. Og det det vi gjør her, når den deltaen der blir ekstremt liten, altså når gjennomsnittet blir veldig liten og går mot et punkt, så går den store trekanten der, som heter delta, gresk bokstav delta, altså den trekanten der, den går over til en David, liten David. Og det betyr at da har vi tatt den grensen når vi går mot et fryktelig lite punkt, og så blir det bare ett punkt til slutt. Men la oss se på en ting her. Hvis de nå tar f av x er lik kvadratrota av x. Skal vi finne en derivert av den da? Og min påstand er vi skal faktisk bruke denne regneregelen også her. Hva var det vi sa angående kvadratrot? At kvadratrot, det er bare en overhipp måte å skrive hva for noe på. Bra! X opphøyd i en halv, ja. Og hvis vi da skal finne en derivert av x, eller om du vil, det f av x dx som er lik d dx av f av x her, og f av x er jo bare x opp i en halv. Hva blir det da? Da blir det en halv gange x opp i det en halv minus en, og det er det samme som en halv gange x opphøyd i minus en halv. Men minus, det er jo ingenting annet enn å putte ting i kjelleren. Sånn. Og hvis vi går tilbake igjen til denne overhippe notasjonen vår, og ikke skriver opphøyd i en halv, man bruker kvadratrot i stedet for, så hva er dette her? X opp i en halv, hva er en annen hipp måte å notere det på, notasjonsmessig? Kvadratrota. Så her ser vi at, her har jeg bare oppsummert regelen da, den deriverte av kvadratrot av x er en halv kvadratrot av x ned i kjelleren. Så her har jeg bare skrevet opp regelen, slik at vi har det, for den kan vi bruke ganske ofte, men steget bak dette her er dette. Så dette er en funksjon, og brattheten til funksjonen for forskjellige verdier av x er det her. Så har jeg spørre spørsmålet. Brattheten til denne funksjonen når x er lik 1, hva er det? Og jeg vil ha et tall. Brattheten til denne funksjonen
når x lik 1, hva er det? Jeg vil ha et tall. Hva er brattheten til f av x i punktet x lik 1? I er på jakt etter et tall. En halv, ja. Hvordan ser du at brattheten i x lik 1 er en halv? Bratthet, det her er jo en deriverte, og det er jo bratthet. Jeg vet ikke det vi ble enige om. Brattheten til f av x i punktet x lik 1 er... Setter vi inn 1 her, får vi en halv. Spørsmål 2. Hva er brattheten i punktet x lik 25? Hvordan så du at det er en tiendedel? Hvordan så du det? Ja, x lik 25. Du satt inn x lik 25. Hva er kvadratrot av 25? Og så har du 5 ganger 2. Det blir en tiendedel. Med andre ord, brattheten til f av x i punktet x lik 25 er en tiendedel. Siste spørsmål. Hva er brattheten til funksjonen f av x i punktet x lik 36? Det er en tolvtedel. Og hvordan ser du det? Når du satt x lik 36 her i punktet x lik 36, så kvadratrot 36 er 6, ja, og 2 ganger 6 er 12, en tolvtedel. Bra. Det er helt rett. La oss da, nå har vi gjort nok teori, la oss da se på et eksempel som vi har sett på før, og slå opp på side 139 i kompendiet. 139. Skal vi slå opp og gjøre den sammen? 139 i kompendiet. La oss atter en gang se på eksempelet som vi har sett på tidligere fra 109. I dette eksempelet var den totale kostnaden modellert ved. Eksempel. Side 139. Total kostnad som funksjon av x, det er lik 0,75 ganger x i andre pluss 150 ganger x pluss 85.000. Hva er den deriverte av total kostnad med hensyn på x? Altså oppgaven er finn total kostnad derivert med hensyn på x. Løsning. Ja, men da prøver vi da. Total kostnad derivert med hensyn på x er lik, og jeg har lyst til å skrive det på en andre måte nå. Det total kostnad av x dx er lik. Og så skriver jeg bare det her. Skriver bare d dx for seg selv, og så en stor parentes. Og så setter jeg inn for total kostnad. Jeg setter inn i parentesen her. Ja, du kan skrive på den måten der hvis du vil. Men jeg vil anbefale å skrive på den måten her i begynnelsen, men hvis du virkelig foretrekker den, så er det også lov. Men jeg kommer til å bruke den der, for den er ganske hensiktsmessig i en del sammenhenger. For nå ser vi at den her, det er den. Og så ser vi også her nå, bare sette inn for det som var oppgitt. Ser du det? At de bare setter inn den der for dette, og da får vi 0,75 x i andre pluss
150 ganger x pluss 85. Så det er det som er så lurt her når du bruker den notasjonen. Det vi gjør da, da tar vi et steg der vi bare setter inn det vi får oppgitt. Egentlig uten å gjøre noe regning, da har vi et sikkert steg som er ganske lurt og hensiktsmessig. Så jeg vil anbefale å bruke den notasjonen der altså, hvis dere synes at den passer med deres stil. Og nå skal vi derivere ledd for ledd. Først deriverer vi den ene, så den andre, og så den tredje. Så starter vi med den. Deriverer vi denne med hensyn på x, og da får vi... Ja. Da får vi altså 0,75 først om du vil da. Og så kommer 2'eren ned. Da får vi 2 ganger x oppeid i 2 minus 1, ja. Pluss, og så er det 150, som er 150, og der står det x oppeid i. Ja, og da setter vi den ned, så får vi 1 ganger x oppeid i en usynlig 1 minus. Bra. Pluss. Hva er en derivert av? Hvordan vet dere det? Konstant, ja, den er flat den. En konstant er flat. Har ikke noen stigning den, har ikke noen bratthet. Null bratthet. Og det som er regelen her. Hva er en derivert av en konstant k? Null. Det er den regelen vi bruker her. Ok. Er lik, og så undersån, og 0,75 ganger 2 er... 1,5 ganger x oppeid i. Ja, men det dropper vi den ene den der. Og her da, hva blir x oppeid i 1 minus 1? Og x er 0 til? X er 0 til? 1, ja. Bra. Og 150, 1 ganger 1 er jo bare 150. Da har jeg et spørsmål til dere. Hva er brattheten til den kurva der i punktet x lik 10? Hva er brattheten for den kurva der i punktet x lik 10? Brattheten til totale kostnader for den bedriften her i punktet x lik 10 er 165. Da tar vi pause.